Nå er vi på arbeidsplassen til Ansjo. Veldig stort areal og fine arbeidsforhold. Hvor er denne? Jo, hvis du blir sliten og klar og ikke orker mer, så kan du bare gå på der og ta deg en hvil. Du kan sove hvis du vil da, hele natta og høres greit ut. Ja. Så er det fint klimaanlegg da. Masse døker her, Ja. masse kaffekorner her. Altså, ser ut som at utsikten ser ut der her. Så fint. Lykke. Ok, hvor skal vi? Hvor er vi nå? Ja. Restaurant. Akkurat nå har vi kjøpt en slags juice, og så americano kaffe. Ja. Så er det musikk. Etterpå vi skal Så skal vi treffe tante Katrine og hennes familie og ta en svær middag på restaurant, ja. på en restaurant. De er noterte. Skal vi se. Nå skal vi se på Dinos da.